Julie, jeg elsker deg. Du får meg til å føle meg helt spesiell. Du får meg til å føle meg sikker og trygg, samtidig som du får meg til å tørre å vise min sårbare side. Og du gjør meg varm og god i kroppen med din kjærlighet. Du gjør meg utrolig glad og takknemlig for alt det du har sammen, og jeg synes at vi faktisk er veldig flinke til å klype oss litt i armen, se hverandre i øynene og si, Julie, vet du hva? Vi er utrolig heldige som har hverandre.